Og de som skal ut i ilden i første kvartfinale, det er Henning mot Mikael. Dere må sette i gang når dere er klare. Dere kan legge dem. Henning starter. Mikael, you're up. Jonsen med på pausen. SK opp til på en ting. Å, det var bra, tror du det var. Henning er på siste bokstaven og fikk switch laser på motorskyld. Vi gir deg applaus, Henning. Takk for innsatsen. Mikael, gratis.